President, det var umulig å være i Glasgow uten å kjenne på alvoret. At vi for første gang i verdenshistorien skal klare å løfte folk ut av fattigdom. Vi skal kunne ha mer velferd uten å øke klimautslippene. Og det kommer til å være krevende, og det må vi være ærlige om. Men lykkes vi å kombinere effektiv klimapolitikk med god næringspolitikk og energipolitikk, så kan det også skape enorme muligheter for Norge og for Norges arbeidsplasser. Høyre har i 8 år stått i bresjen for ny grønn industri, for et næringsliv som er i full gang med omstillingen. Vi har løftet havvind, vi har løftet hydrogen, og vi har tatt grep for å sørge for at kraften kommer dit den trengs. Vi vil bruke statens innkjøpsmakt og fremme ny teknologi, og vi vil ha målrettede støtteordninger til bedrifter og folk. Men vi kommer ikke utenom CO2-avgiften. Forurenser skal betale. Det er det viktigste verktøyet vi har for å utvikle teknologi, for å gjøre alternativer til fossil energi konkurransedyktig, og for å kutte utslipp, ikke om 5 år, men neste år. Og derfor er det overraskende at SV har latt Arbeiderpartiet og Senterpartiet få gjennomslag og uthulle CO2-avgiften, vel vitende om at det blir mindre klimakutt neste år enn ellers. Og det er enda mer overraskende at regjeringspartiene, ja, til og med statsminister Gahr Støre, tør så skråsikkert å påstå at budsjettforliket kutter klart mer enn Solberg-regjeringens budsjettforslag. Særlig når de knapt kan nevne ett eneste ekstra tiltak som faktisk vil ha effekt allerede neste år. President, det eneste vi vet sikkert med dette budsjettet er at forurenser må betale mindre. Det blir billigere å bo rett utenfor byene og pendle inn med bil. Og små og mellomstore bedrifter får et skattesmell på toppen av økt CO2-avgift. Det er faktisk verdt å minne Arbeiderpartiet og Senterpartiet om at rettferdig grønn omstilling ikke handler om å bremse og utsette klimapolitikken av hensyn til folk. Det handler tvert imot om å øke tempo i omstillingen, samtidig som man omfordeler og støtter de som kan havne utenfor. President, dette er et budsjett som smører pengene tynt utover, i stedet for å prioritere de som trenger det mest. Mange får litt billigere barnehage, men de 40 000 barnefamiliene i Norge som har dårligst råd, de får ikke noe nytte av det. Alle får litt billigere elavgift i budsjettet, men vanlige familier som faktisk trenger hjelp, de får ikke målrettet støtte. Distriktskommuner med mange skolebygg, de får ekstra penger. Ja, det er til og med kommuner som får 28 ganger mer støtte per elev enn det elevene i Oslo-skolen får. Samtidig velger Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV å kutte i ekstrastøtten til sårbare elever i byene, som er veldig hardt rammet av pandemien. President, Høyre vil sette fart på den grønne omstillingen, skape flere jobber og ha et velferdssamfunn som er mest for de som trenger det mest. Det er vår retning for landet.